Yes, let's go, bro. Let's go. Yeah, man. On me shindé, leder i en verden som virkelig helt umulig, ville bare fri sin sjel. Artisten Eben Junior er i studio for å spille inn låta Fri som deg. Han har hatt suksess med låter som Blodby, Mamma, som han laget sammen med Arif, og er også kjent fra Admiral P-låta Bobler, som han var med og fremførte på VG-lista-showet i Oslo. Han ville være fri som deg. Nå synger han om å være fri, men selv har han tidligere vært flyktning. Nesten hele barndommen min var krig. Altså, det var krig. Man visste at slik skal ikke det være, men når hele barndommen din er sånn, så blir du vant til at det skal liksom være en del av hverdagen din, og du må akseptere det. Han vil bare bli som deg, min venn. Han vil bare ligge i en seng. Pappa fløy opp til himmelen. Mamma kom aldri hjem igjen. Han vil bare bli som deg. Eben Junior kom til Norge som 16-åring, etter hele 15 år på flukt. Han ble født i Liberia i Afrika, men når han var bare 2 år gammel, brøt ut krig i landet, og familien måtte flykte. Først var familien samlet, men senere ble Eben sendt alene for å bo sammen med en onkel i nabolandet Elfenbenskysten. Håpet til foreldrene var at Eben skulle få gå på skole der og vokse opp i trygghet, men det var ikke det som skjedde. Det er krig, alle liksom, okay, utnyttet hverandre. Okay, jeg var en av de minste kidene der, og de følte det var en måte å tjene penger på og bruke meg som slave, så jeg rømte fra de. Bodde på gatene og sånn. Så det var litt bedre for meg. Da var han 10 år og gatebarn. I dag er han 30, bor i Oslo og er etablert artist. Han ville være fri som deg. Han ville være fri som deg. For 13 år siden kom han til Norge. Og for første gang siden han var 2 år gammel, var ikke Eben lenger på flukt. Så ja, da jeg kom til Norge, så fikk jeg første gang mitt eget seng, som var mitt, så fikk jeg trygghet. Og vite liksom at nå kan man gå på skole, man trenger ikke å løpe lenge, man trenger ikke å rømme lenge. Selv om Eben ikke lenger er på flukt, har han fortsatt vonde minner fra barndommen. Det er bare 96, 6. april. Vi forsto ingenting. Vi trakler etter fritt. Overalt kaotisk. Tarantino som på film. Mange liv står på spill. I sangen Blodby forteller han en historie som er lignende den han selv har opplevd. Så det beskriver en dag i en flyktnings, i et flyktningbarn sitt liv. I et 10-årings sitt liv, som var av meg da. Og at man skal våkne en vanlig dag, med sola, fint vær og hele pakket, til å miste alt øyeblikket. Bare sånn. Uten noe advarsel. Alt er borte. Men i dag har Eben det trygt og godt her i Norge. Jeg lever det norske livet. Norwegian dream, hvis det er noe som heter det. Jeg er en av de heldige, eller en av de som har blitt tatt imot i et av verdens rikeste land. Og jeg er veldig takknemlig for det, og at jeg kan leve som en 30-åring med store drømmer. Eben håper at musikken hans kan motivere andre til å bidra til en bedre verden, og at han selv kan inspirere barn som er, eller har vært, flyktninger. Mitt måte å bidra, jeg er ikke rik. Jeg er ikke penger, jeg er ikke rik mann. Men jeg har en stemme. Jeg har en plattform som Norge ser og Norge kan lytte på. Jeg tenker å kjempe for det. Hjelpe på min måte. Jeg kan det, da. Oh my goodness! Kan du ha one take, bro. One take, one take, one take. Ebenezer. Hva er det, one take, one take. One take.